Resultatet etter fire år med Høyre ved roret er altså at andelen ufaglærte som underviser i norske klasserom øker, mens lærertettheten i grunnskolen går ned. Det er ikke mye å feire. Så ble det kjent forrige uke gjennom Bergens Tidende at på toppen av dette så har deler av de midlene som er bevilget til flere lærerstillinger gått ut med en beskjed om at de ikke skulle brukes til faste ansettelser, sånn at blant annet Bergen kommune da ikke har brukt de pengene på å ansette flere faste lærerstillinger. Så har det vært en litt uelegant manøver i avisen der det ser ut som om departementet skylder på direktoratet. Men hele dette er jo statsråden sitt ansvar, og derfor så lurer jeg på hvordan det kunne skje, og hva statsråden har tenkt å gjøre for å rydde opp. Statsråd Røe Isaksen. President, la meg først bare korrigere. Det er ikke slik at lærerandelen i skolen går ned. Den er stabil over tid, og det man så på de siste tallene, det var at gruppestørrelsen for de yngste barna, 1. til 4., går ned. Altså at det blir mindre grupper sammenlignet med hvor mange lærere det er. Og så er det ikke sånn, altså, når representanten Lysbakken, det er for øvrig et svar på representantens skriftlige spørsmål også levert til Stortinget i dag. Når representanten Lysbakken sier at vi skylder på direktoratet, så er det rett og slett av det enkle faktum at direktoratet hadde gjort en feil. Enigheten på Stortinget er helt soleklar. Dette er permanente midler. Regjeringspartiene og Kristelig Folkeparti og Venstre er enige om det. Det skal brukes lærere 1. til 4. trinn. Vi har sett på teksten i brevet som ble sendt til kommunene. Den er også grei. Men ved henvendelser så fikk en del kommuner beskjed som ikke var riktige. Dette blir nå korrigert fra Utdanningsdirektoratets side, og det tar jeg ansvar for at blir korrigert. Selvfølgelig, men feilen lå da der.